From the point of view of justice, the opinions of the Eritrean people must receive consideration. Nevertheless, the strategic interest of the United States in the Red Sea Basin and considerations of security and world peace make it necessary that the country has to be linked with our ally, Ethiopia. Slik presenterte USA sitt syn da Eritrea-spørsmålet ble endelig avgjort i FN i 1952. Sovjet støttet forslaget om full uavhengighet for Eritrea. Men alliansene skifter. I 1977 trer Sovjet inn på Etiopias side i konflikten. Sovjetunionen gikk inn med större ansträngningar att hjälpa Etiopien i Eritrea. Nu har Etiopien genomfört en mängd offensiver sedan 1978 fram till 1985. Och sedan dess har det vänt, så att från och med början på 87 så är det PLF som har initiativ i kriget. Och det är PLF som genomför offensiverna. Och det är en viktig vändning i kriget. Really? Truly united. If they continue to be united, they will win. Den eritreiske frigjøringsbevegelsen EPLF hyller sin landsfader Volde Ab Volde Marian, selve symbolet på den nasjonale frigjøringskampen og stifteren av Uavhengighetspartiet. 82 år gammel kjemper han fortsatt eritreernes kamp for frihet på forskjellige politiske arenaer rundt om i verden. I snart 30 år har Eritrea kjempet for retten til nasjonal selvbestemmelse. Den lengste krigen i Afrikas moderne historie. I kamp mot en av Afrikas største hærer, utrustet med supermaktenes avanserte våpen. Eritreas sterke kort er et samlet folk og lengselen etter frihet. Eritreas nyere historie begynner da kolonimaktene delte Afrika mellom seg. Rødehavskysten ble enda mer ettertraktet for kolonimaktene ved åpningen av Suezkanalen i 1869. Eritreas strategiske beliggenhet ved Rødehavet er årsaken til noe av konflikten. I 1869 satt italienerne seg fast i havnebyen Assab, og i løpet av noen tiår la de stadig større områder under seg. I 1889 ble Eritrea erklært som italiensk koloni med fastlagte grenser. De italienske kolonialistene hadde planer med Eritrea. De ville ta igjen forspranget som de andre kolonimaktene hadde i Afrika. Jernbaner, veier og havner ble bygd ut for å bringe ressursene ut av landet. Fruktbare jordbruksområder ble ekspropriert, og de begynte landbruksproduksjon i stor stil. Bønder og kvegeiere mistet jord og buskap, og det tradisjonelle systemet for jord- og eiendomsfordeling ble ødelagt. I tilknytning til plantasjedriften ble det reist en del industri. En egen eritreisk arbeiderklasse vokste frem. U
Utviklingen i Eritrea i denne perioden ble vesensforskjellig fra utviklingen i Etiopia. Men Italia hadde ekspansjonsplaner. Allerede i 1896 prøvde de å erobre Etiopia, men ble slått tilbake av etiopierne i slaget ved Adua. I 1930 krones Haile Selassie til keiser av Etiopia. Han blir snart stilt overfor trusselen om et italiensk koloniframstøt. Mussolini kaster sine øyne mot Etiopia. Italienske tropper blir sendt til Eritrea for felttoget mot Etiopia. Haile Selassie protesterer i Folkeforbundet. I 1935 bryter krigen ut. Eritreerne var blitt innkalt for å slåss mot keiser Haile Selassie. Mange deserterte og vendte våpen mot kolonimakten sammen med etiopierne. Det var en dårlig utrustet hær som ble stilt overfor en moderne italiensk krigsmaskin. Etiopia blir slått, og fram til den andre verdenskrig befinner Etiopia og Eritrea seg under italiensk herredømme. At in under the Italian rule there was no political movement, political thinking at all. We have been forbidden not to organize in political parties, but even to think about politics, about the future of Eritrea. Under den andre verdenskrig kjemper britiske tropper mot italienerne i Afrika. I slaget om Keren blir italienerne nedkjempet og tvunget til å forlate Eritrea. Eritreiske soldater kjempet side om side med britene. Etter krigen fikk Etiopia igjen sin selvstendighet, men Eritreas beliggenhet ved Rødehavet ble gjenstand for britiske interesser. Eritrea ble underlagt britisk administrasjon. Nationalism was born and manifested during the British administration, 41-52. The most striking thing of the British is they give us for the first time in our history freedom of speech and of writing. We could, especially in 1944, from 1944 on until 52, were full freedom of Eritrea. Etter den andre verdenskrigen kom de fire stormaktene USA, Frankrike, England og Sovjet sammen for å avgjøre framtiden for de tidligere italienske koloniene. De ble ikke enige, og FN kom inn i bildet. Både Libya og Somalia fikk sin selvstendighet etter en kort overgangsperiode, men Eritrea-spørsmålet ble ikke løst. FN nedsetter en granskingskommisjon hvor Norge var med. Kommisjonen foretok en reise i Eritrea i 1950. Det ble holdt møter
hvor representanter for de forskjellige grupperinger og partier ble avhørt, eller fikk anledning til å fremheve sine oppfatninger. Og det ble da holdt møter med den etiopiske utenriksminister, som fremlagt den etiopiske regjeringssyn på problemet. Og det ble audienser hos keiseren for de hoveddelegerte. Og likeledes en mye stor mottagelse som keiseren holdt. Konklusjonen i denne innstillingen ble ikke enstemmig. Sør-Afrika og Burma gikk inn for en ordning som skulle gi Eritrea en viss autonomi i tilslutning til Etiopia. Pakistan og Guatemala, de gikk altså inn da for en øyeblikkelig selvstendighet. Den norske konklusjonen ble at en full innlemmelse skulle skje snarest. Norges syn ble imidlertid ikke tatt til følge. FN vedtok at Eritrea skulle inngå i en føderasjon med Etiopia, hvor Eritrea ble garantert full selvstendighet innen føderasjonen, med egen lovgivende regjering og nasjonale og demokratiske rettigheter. Eritrea fikk sitt eget flagg, sitt eget nasjonalsymbol. Haile Selassie innvier føderasjonen i 1952. Men keiseren har andre planer. Skritt for skritt undergraver han Eritreas demokratiske rettigheter garantert gjennom FN-vedtaket, ved blant annet å kneble ytringsfriheten, oppløse nasjonalforsamlingen og fjerne flagget. 14. november 1962 annonserer Radio Addis Abeba at Eritrea er blitt den 14. provinsen i keiserdømmet Etiopia. We protested. I from outside, from Cairo, went to the United Nations in 57, distributed a cry, request for help or intervention. They turned deaf ear to our request. Was that because Haile Selassie was such a hero in the outside world? Exactly. And because the Americans were supporting him. If the Americans did not support Haile Selassie, he could not succeed in having everything he wanted. But why were the Americans supporting Haile Selassie? Because they had military air field. 1. september 1961 faller de første skuddene. Den væpnede frigjøringskampen er et faktum. Organisasjonen for afrikansk enhet OAU ble dannet i 1963. Den vedtok at medlemslandene skulle respektere grensene som landene arvet etter kolonimaktene. Men keiser Haile Selassie klarte å holde spørsmålet om Eritrea utenfor. Legally, everybody recognizes, including the United Nations recognizes, as well as the International Court of Jurists recognize that Eritrea have a case for independence. Everybody knows that Eritrea was a colony, an Italian colony, in spite of what Ethiopian are saying, or Haile Selassie said. When Haile Selassie was fighting for liberation of Ethiopia, he never even mentioned Eritrea. It was just fighting for Ethiopia. And the OAU Charter, especially the one which talks about recognition of the boundaries which we had inherited from the colonial regime, Eritrea amply qualifies that because it is a colony. It was delineated by the colonialists, and therefore they have the right to be recognized. Haile Selassies forsøk på å skjule sultkatastrofen i 1974 og militære nederlag i Eritrea ble opptakten til hans fall.
En bred opposition stod bak maktskiftet och satte det gamla kejserdömet på porten. Snart uppstod det rivaliseringar innan den nya regimen. De militära under ledelse av Mengistu griper makten och likviderar all opposition. Igen försvann hoppet om en fredlig lösning av Eritrea-spörsmålet. Sovjet rustar upp till nya offensiver i Eritrea. Bak frontlinjene har frigjøringsbevegelsen møysommelig bygd opp et nytt samfunn. Målet er å forandre de tradisjonelle samfunnsforholdene gjennom jordbruksprosjekter, utdanning og helsevesen. Eritreerne har måttet lære seg å stole på egne krefter gjennom å mobilisere folket til selv å forandre sine levevilkår. Et tidkrevende arbeid hvor tradisjonelle holdninger ofte støter mot nye. I et samfunn med nye nasjonaliteter og ulike religioner. Oppbyggingen blir stadig avbrutt av etiopiske jagerfly. Regelmessig kommer Khedija på legebesøk til nomadefamilier. Hun er en av de mer enn 2000 barfotlegene som utgjør ryggraden i EPLFs helsevesen. All behandling er gratis, og EPLF forsyner landsbybefolkningen med medisiner. En stor del av medisinen er produsert av EPLF selv. Vel så viktig som selve behandlingen er å drive helseundervisning. Det har tatt lang tid før jeg er blitt akseptert, forteller Khedija. The EPLF's ideology is based mainly on liberation. That means to liberate the people from hunger, diseases and different kind of maltreatment. The EPLF tries to transform the society, be it economically, socially and culturally. And for that, the EPLF have been working among the people. This is the most important and the strongest point or plan of work of the EPLF. The step by step to agitate, organize and arm the people have been bearing fruits due to the slow process of transforming or changing the idea, the mentality of the people. And one of these examples can be the People's Assembly, which are set in the different villages. The People's Assembly are set up from the representatives of the peasants, women, youth association. And from these representatives, the responsible people for that village are elected, which are responsible for the different activities of that village. I'll take her home, Gaby.
Med felles anstrengelser blir skolen en realitet. Frigjøringsfronten hjelper landsbyen med nødvendige materialer, men igjen gjelder det å stole på egne krefter. One of the main changes that have come to the Eritrean people, to the Eritrean society, is related with their economic situation. That is the land reform. This has been going on hard among the people to organize them, to make them conscious of their situation. And the people have themselves asked land to the tiller. And land have been transferred to the peasants from those few who own the land. This is the first time in the Eritrean society for women to own land. Kulturma er en av de mange kvinnene som har fått jord. Hun er enke. Med en slynge holder hun fuglene borte fra den snart modne durraen. Under de tornefulle akasietrærne ligger markedsplassen i Janni, godt kamuflert mot sol og etiopiske bomber. Det kjøpslås om fargerike stoffer fra Sudan, kaffe og krydder og EPLFs egenproduserte plastsandaler. Tilsynelatende går livet sin vante gang. Eritrea er i brennpunktet for supermaktenes interesse i Rødehavet, og hverken Sovjet eller USA støtter i dag kravet om et uavhengig Eritrea. The road to peace has to lie through these difficult minefields of getting the superpowers to withdraw, to recognize that their interests would be best served by having a non-aligned area there in which neither of them has crucial positions. Eritrea er likevel den glemte krigen utenfor de store massemediers interesse. Over hele verden forsøker eritreere å bryte denne tausheten og påkalle det internasjonale samfunnets oppmerksomhet og solidaritet.